at selv om alle føler noe veldig stor grad av utrygghet etter det som har skjedd, så er det veldig viktig at man husker at det norske samfunnet er åpne, de er hjertevarme. Vi mener at alle skal få leve ut kjærligheten sånn som man selv føler det for. Så det er viktig å føle på den varmen som også er her nå, og at tryggheten må vi ta tilbake sammen.